Så jeg vet ikke hvilket inngang jeg skal ha, hvor glad vi alle på dine vegne, og jeg vet egentlig ikke hvor jeg skal begynne, men du står her, du må vise frem. Du har spilt Bundesliga, du kom etter 183 sekunder, så skårte du 1-0. Jeg tror Bjørn begynner ganske enkelt. Hva føler du nå? Nei, det skal være helt ærlig, så det egentlig ikke så mye nå. Det ikke helt gjør på meg, så egentlig så jeg ganske rolig, skal være helt ærlig. Du virker som du nesten mer rolig enn folk rundt deg for Dortmund når du skårte det tredje målet, så kom pressemannen løpende og begynte å prate om Aubameyang som skårte tre mål her i 2013 med nummer 17 på ryggen. Ja, det er nok så sjukt, men altså, meg og faren når vi bestemte oss for denne klubben som bare så medlela i spillene, så kunne spille meg gjennom. Du ser det i dag, det er vanvittig høyt nivå. Du ser bare Jaden etter et par minutter for en perfekt passning, og ser du Hazard og Royce, det er gode spillere for å si det sånn. Og så sier det kanskje noe om det laget du har valgt, andre målet du skårer. Da løper dere 2-1, og så legger den ball elegant bort til deg, Hazard. Det sier noe om laget. Ja, det er sant. Det er fint sånn og sånn det skal være. Det første veien her, det er selvfølgelig litt spesielt å komme til en ny klubb og sånn, men det er helt vilt, og jeg føler meg allerede en del av laget, og det er god stemning for seg sånn. Når du satt i bussen i dag, når du kjørte inn til denne stadion, jeg kom ikke for at du kanskje den største drømmen i verden, men likevel så tenkte du sikkert gjennom hva som skulle skje. Du visste du skulle begynne på benken. Hva tenkte du gjennom da av scenarier? Var du innom det her? Ja, det var i hvert fall skåret ett. Det ble to når de økte til 2-0, men det var å skåre, ja. Det tenkte jeg før, og det skjedde. Perfekt punkt egentlig å komme. Du 2-1, så roper de til deg at du skal komme, og mens du står og gjør det klar, så gjør de 3-1. Hva tenkte du da? Nei, da tenkte jeg at da måtte jeg bare skåre hat-trick, så da gikk det fint, så sånn ble det. Hvordan klarer du å absorbere, for at jeg vet at du en rolig kar, og du, ja, jeg ser det på deg at det koker både her og der. Hvordan tror du du klarer etter hvert å absorbere dette her? Nå spiller du fotball i Tyskland, det er et av verdens største fotballland. Ja, det er sant det, og det om ikke den største klubben i Tyskland, så er den største, så nei, det er kjekt. Jeg har et kjekt liv. Du har et kjekt liv, og så har du det også kjekt, for du, selv om du var på det innledningsvis her, du hadde flere alternativ å gå til klubbene. Når du nå har vært her noen uker, hva er det du har liket best med denne klubben? For når du kom til din far, du hadde vært rundt oss og sett på klubbene, så sa du, vet du hva, det er der jeg har lyst til å gå. Ja, det jeg liker best er egentlig bare hvor jordnære folk er, og hvor godt de tok imot meg, og da klarer jeg å være meg selv med en gang, og da blir det resultat, og det er helt fantastisk hvordan de tok meg imot. Alle mann støtter bra, og ikke minst spillerne. Når du nå står her med matchballen, og så hadde sikkert Dortmund jeg tror du må vise matchballen, for jeg blir så glad når jeg ser du har den. Du kan få holde den. Men når du står her med matchballen, og så tenkte du, når Favre sa til dere, du begynner på benken i dag, og så spiller dere to hjemmekamper mot Köln, og så spiller dere mot Union Berlin. Så det var jo en plan her at du skulle, kan du si, kickoffet skulle være på hjemmebane. Føler du det du har ødelagt hele planen til Favre nå? Nei, jeg håper jo ikke det, men du vet jo aldri. Det er i hvert fall vår en god plan det nå, så hva fortsetter. I det laget som du spiller her med Sancho og Hazard og alle de folkene rundt deg, hva er yndlingsposisjonen? Vil du spille alene, eller vil du ha de løpende rundt deg? Nå står Dortmund og sier at vi skal bare fortsette intervjuet før du går i neste. For de sier ikke vi skal slutte. De vil bare at vi skal melde dette her til det norske folk. Når du da, den posisjonen du har der, er du enen med spiss med de folkene rundt deg, eller ønsker du å ha en makker rundt deg? Det er egentlig, skal være helt ærlig, det er akkurat samme, at les så greier gode, så det funker godt i dag, og det er trener som bestemmer det. Det er vi som skal levere, og det, altså du ser, hva er dette, relasjonene de sitter allerede, og sånn er det med såpass gode spillere og såpass høyt nivå, så da blir det sånn. Mange tyske journalister har spurt meg hvordan du er som type. Og da prøver jeg å si at en av de største egenskapene du har, det er innstillingen du har.
Du kommer fra Jern, du kommer fra en god familie som har gitt deg god oppdragelse. Det, og det tror jeg litt viktig å si, for at det et land hvor du blir fort stjerne, hvordan skal du klare å beholde, du begynner med tre mål? Ja, nei, det bare fortsette å være meg selv, og jeg bare en kar for Bryne, og det jeg enda, det endrer ikke det, og ja, sånn det bare fortsette å være meg selv. Når du har vært på tre, hvordan, du var litt inne på spillerne her og Favre, hva det han har sagt til deg rent sånn taktisk, for Favre jo en, jeg vet ikke hvor godt du kjenner ham, men han jo fullstendig fotballgalen og sitter og ser på videoer og alt hele tiden. Hva din rolle, hvordan vil han ha deg i dette laget? Nei, han vil bare at det skal skli sakte og sikkert inn i laget, og det føler jeg ikke gjort allerede, og så det bare å begynne med meg selv, og de kjøper meg for en grunn, og det vet jeg, så det bare å være meg selv og spille mitt spill, så blir det bra dette. Fortell hvem som var i dag av de nærmeste på tribunen. Har du hatt øyekontakt med dem? Nei, jeg har ikke sitt farmen på tribunen, det har jeg ikke, så blir komisk å se han i kveld, for å si det sånn. Hvor tett har dere vært nå i denne prosessen? Har dette bringt dere litt nærmere, enda mer nærmere hverandre, familien, nå når du skal ta et neste steg? Først fra Jæren, så til Molde, så fra Molde til Salzburg. Men nå det kanskje det lengste steget opp til Dortmund og 81.000 i snitt på Signal i Iduna Park. Ja, nei, vi har alltid hatt et klos forhold, spesielt til fotballen. Og det er ennå, det er egentlig hele familien. Og ja, vi har et godt forhold, og det er jeg takknemlig for. Det er mange som sier som en sånn klisjé, ja, og grunnen til, ja, vi grunner, ja, men det er han som sier, du skal stoppe, vi skal starte å gi oss her, for nå har de sagt at vi må vente, for du skal over i et nytt intervju, men den måten du har blitt tatt vare på, har du fått et sted å bo i Dortmund, og hvor fort skal dette her gå før at du plutselig kommer inn i alt som du skal gjøre, men også flytte. Hvordan har det vært i de stegene du har tatt? Nei, da er det greit godt å ha far, og han fikser alt sånn, så alt er på stell. Nå skal vi se på matchballen en siste gang. Dette her er... Kan jeg få lov å holde han? Det er en veldig fin matchball. Tre match. Du hadde hat-trick i Champions League. Hadde du hat-trick for Molde også ganske tidlig? Du skåret vel fire da, en kamp? Ja. Så du bare fortsetter. Gratulerer med dagen. Jeg tror jeg sier det på hele vegne av det hele norske folk.